Til dere som er kommet, det er altså et rett og slett et opplegg som tar for seg dette med barn med stort læringspotensial, og hvor vi da skal prøve å dekke det, både med hvordan man jobber med disse barna, og hva som gjøres for de, og også litt om talentsenteret, som er et av de tilbudene som er mulig å bli med på for barn med stort læringspotensial. Men nå altså først, Inge Andersland, du skal få lov til å starte opp. Takk for det. Hei, jeg heter Inge. Jeg jobber på Høgskolen på Vestlandet med lærerutdanning der. Og en av de tingene som jeg jobber med, er å samarbeide med grunnskoler i Bergen, og nå òg etter hvert i Sveio, om temaet tilpassa opplæring til elever med stort læringspotensial. Og så er det viktig å si at om noen har spørsmål som de vil stille underveis, så kan det skrives inn i chatten her på YouTube. Og så, når jeg har holdt på ca. en halvtime, så tar vi en runde der vi går gjennom spørsmålene, om det har kommet inn noen, før vi tar en pause. Når jeg snakker om stort læringspotensial, så henter jeg begrepet fra den offentlige utredningen Mer å hente, som kom i 2016, som definerer stort læringspotensial som det at noen elever lærer raskere og tilegner seg mer kompleks kunnskap sammenlignet med jevnaldrende. Så det er viktig å fange opp at dette her er et relativt begrep. Alle elever har enormt læringspotensial. Jeg har aldri møtt noe som har så stort læringspotensial som et barn som møter opp på en skole. Men i den gruppa som er på et trinn, så er det noen elever som kan lære raskere enn de andre, og som kan tilegne seg mer kompleks, mer komplisert kunnskap som består av flere dimensjoner eller flere nyanser eller går mer i dybden, sammenlignet med de andre i klassen. Og utvalget fokuserer på de 10-15% som lærer raskest og på en måte har lettest for å ta til seg mer kompleks kunnskap. Så for å finne ut hvordan vi skal tilpasse til disse, så har jeg jobba i noe som vi har kalt for tilpassingsprosjektet. Jeg har vært med å samarbeide med to forskjellige grunnskoler i Bergen kommune, Ulsetskogen og Garnes. Og nå det blir arbeidet på Garnes som ligger til grunn for den presentasjonen som jeg kjører i dag, og så kan vi eventuelt komme tilbake og snakke om det på Ulsetskogen en annen gang. Målet har vært å utvikle bærekraftig og god tilpassa opplæring for elever med stort læringspotensial. Og det med bærekraftig så mener jeg det at det skal være sånn at en lærer kan drive med dette helt til vanlig i jobben sin, uten å være en superengasjert superlærer som blir sykemeldt om 3 uker. Så vi er på en måte interessert i de gode, vanlige undervisningspraksisene som skal sørge for at elevene med stort læringspotensial blir inkludert i den vanlige tilpassa opplæringen, uten at læreren må slite seg ut. Målsettingen med prosjektet som vi hadde på Garnes, det var at ved å samarbeide i 2 skoleår, så skal vi bli litt bedre til å tilpasse opplæringen til elever med stort og ekstraordinært læringspotensial. Og det tror vi alle elevene vil tjene på. Nå er prosjektet ferdig, og vi er enige om at vi har blitt bedre til å tilpasse opplæringen til elever med stort og ekstraordinært læringspotensial. Og så må vi jo innrømme på en måte at det er ikke alltid at alle elevene har tjent på det. Men noen ganger så kan vi si det òg. Et viktig prinsipp som vi har brukt, er at når vi skal finne elevene med stort læringspotensial, så bruker vi pedagogisk identifisering. Det betyr at istedenfor å jobbe med psykologer eller med evnetester eller sånne mer psykologiske identifiseringsmetoder, så handler dette om læreren sitt daglige virke i klasserommet. En ser en eller annen type atferd. En elev svarer eller sier noe eller gir uttrykk for et eller annet, enten med ord eller gjerninger. Så lager vi oss en hypotese. Kanskje eleven har stort læringspotensial. Og så prøver vi å tilpasse. Og så evaluerer vi. Var det sånn med den tilpassingen at eleven fikk det bedre, trives bedre på skolen, lærer mer? Og hvis i så fall, så stemte kanskje hypotesen. Så gjør vi mer tilpassing. Vi har òg brukt boka 'Hvem er du?'
av Rolf Marvin Bøhl Lindgren og Petter Skjerven for å hente inn kunnskap om personlighet som tilpassingsressurs. Det går litt på siden av akkurat det med stort læringspotensial, men det er liksom en annen måte som elevene kan være forskjellige på. Så dette blir en ressurs for å sørge for mer variasjon i undervisningen, gjennom bevisst å legge til rette for at i noen oppgaver så kan det være legge ekstra til rette for elevene som er veldig glad i å bruke fantasien, eller elevene som er veldig opptatt av det estetiske, eller veldig opptatt av følelser, eller elever som blir veldig sinte, for eksempel. Og det er ikke det at vi skal personlighetsteste elevene, men at vi, hvis du har 25 elever, så er det personlighetsvariasjon der. Og den variasjonen integrerer vi på en måte i tilpassingene. Så har vi utviklet denne modellen. Den har jeg laget sammen med Synnøve Hjertaker og Karianne Garnes på Garnes skole, eller skole. Og den, vi skal ikke snakke så mye om den nå, men dere ser i bunnen her at det er noen prinsipper som ligger til grunn for tilpasningene som vi har utviklet. Medvirkning, at elevene skal være med og medvirke i hvordan innholdet i skolehverdagen deres blir. At vi krever tenking, at når vi ser på elevgrupper og hvordan de opptrer, når elever får utdelt arbeid, hvis de bare begynner å fylle inn sånn helt automatisk, da bruker de ikke så mye tid på å tenke. Men vi ønsker å sørge for at elevene får jobbe på en måte som gjør at de må stoppe opp og tenke før de kan finne ut hva de skal gjøre. Og så jobber vi med tydelig relevans. At det skal være tydelig og klart hvordan det de gjør på skolen henger sammen med livet som de skal leve etter de har gått på skolen. Og kanskje det livet de lever på fritiden sin nå. Så har vi noen strategier. God balanse mellom åpenhet og struktur. Vi ser at jo mer åpenhet vi ønsker å gi elevene for fordypning og medvirkning og egne valg, så må vi også lage god struktur for å gjøre det tydelig for dem hva de skal levere, for eksempel. Elevene med stort læringspotensial, de kan unngå repetisjon, gjøre mye mindre av det, bruke mindre tid på det. Og så har vi dette med personlighetsbaserte oppgaver og eksterne ressurser. Det betyr å hente inn andre elementer fra skolen, eller fra utenfor skolen. Så har vi disse metodene, og blant de så skal dere få se hva lærerne har brukt mye. Dette er en spørreundersøkelse som lærerne svarte på, først i august 2022 og så i februar 2023, altså med cirka et halvt år imellom, som ga oss et bilde av hvordan lærerne gradvis hadde tatt i bruk flere tilpasningsmetoder. Dere ser at noen var ganske stabile, mens dette med oppgaver med lav inngangsterskel og stor takhøyde, som er en type matematikkoppgave i utgangspunktet, men som også dere skal få se har blitt anvendt i et fag som KRLE, det var det flere som brukte. Mindre repetisjon, altså dobbelt så mange lærere fra 7 til 15, som hadde redusert mengden repetisjon. Litt flere som brukte dette med eget prosjektarbeid over tid, men som trent like få da, som brukte samtaler med eleven om læring. Oppgaver og lærebøker fra høyere klassetrinn, det var det blitt litt mindre av. Men samtaler med eleven om tenking, det var det flere lærere som rapporterte i februar. Mulighet til egen tid var også gått litt opp. Og så har vi den metoden som liksom har fått størst gjennomslag. Og det er det med variert igangsetting. Det handler om at hver gang en skal begynne på et tema eller på en time, så har vi som utgangspunkt at den gruppa med elever som en har foran seg, de har ulikt behov for inntuning og repetisjon når de skal begynne på noe nytt. Så derfor så tilbyr vi på en måte en rolig repetisjon og en gjennomgang av hva vi har gjort før, for eksempel, eller hva som var forrige gang vi hadde om dette temaet, for noen elever, eller kanskje i klasserommet, mens det blir mulig for de elevene som ikke ønsker å høre på en sånn repetisjon, og bare komme rett i gang med noe arbeid. At vi ikke legger opp til at elevene skal sitte og kjede seg og høre på stoff som de allerede kan, eller kan veldig godt til og med. Og noen ganger så kan de gå ut på et grupperom, av og til sammen med en voksen, andre ganger så kan de bare få begynne å jobbe med oppgaver, eller lese i en bok hvis de har det i klasserommet.
Men det viktige er på en måte denne her, at den kommer inn til timen med en forventning om at elevene har ulikt behov for inntuning og repetisjon. Og dette bruker også alle lærerne som svarte på undersøkelsen i februar. Og det var jo i utgangspunktet nesten alle, men det har spredt seg og blitt helt naturlig. Bruk av skriverammer eller modelltekst er jo en måte å tilføre struktur på i åpne oppgaver. Det tallet ser vi er stabilt. Så har jeg lyst til å skal fortelle om konkrete opplegg som er gjennomført på ulike trinn. Og her er fra første trinn. De har en elev som hospiterer på tredje trinn i matematikk. Den eleven er sterk i matematikk, og det stoffet som de jobber med til vanlig på første trinn, det mestrer eleven supergodt. Så i stedet for å sitte og kjede seg, eller å bare sitte med og bla i en tredje klassebok i første klasse klasserommet, så får vedkommende være med tredje trinn i matematikken. Og hospitering er jo et tiltak som noen ganger fungerer godt, andre ganger ikke. Det krever en del organisering, og det krever en motivert elev. Og det er jo ingen elever som blir tvunget til dette her, sant? Men det er et tilbud, og så evaluerer hun underveis. Så er det noe som gir mer glede og læringsopplevelser og mestring, eller er det mer styr enn det er verdt? Så har de jobbet med eksperiment. Fant første trinn, seksåringene. Og da jobber de med det å lage hypoteser. Hva skjedde nå? Hva tror du kommer til å skje? Så får de medvirke litt på om de vil skrive selv, eller skrive av tavlen, eller tegne. Så på den måten så blir det rom for at de som kan skrive selv, og ønsker å bruke skriftspråket sitt, skriftligheten sin, de får gjøre det, uten at alle må gjøre det. Og så legger de opp til at folk skal tenke, krev tenking, sant? De har fokus på at de skal tenke selv. Og det er en av lærerne som forteller her, sant, at førsteklassingen er frittalende. Når de tenker noe, så sier de det. Når læreren gjør noe, så sier de, hvorfor gjorde du ikke sånn? En elev særlig da, som hele tiden leter etter noe som læreren heller kunne gjort, kan se at hun er veldig på, sier læreren. Og dette er et eksempel på at når vi gjør sånn tilpasning, når vi inviterer til det, så kan det også føre til at det blir mer synlig hvem som trenger mer tilpassing. Altså det er noe med at tilpassingen avler tilpassing, og det blir en sånn god loop. Så hadde første og andre trinn sammen noe som de kalte for kreativ dag. De hadde lyst til å ta utgangspunkt, de hadde noen elever som var utrolig kreative og gode til å finne på å lage ting av forskjellig material. Så da la de opp til at hele klassen skulle gjøre det. De får beskjed om at de skal lage et produkt, og så får de ingen føringer for hvilke materialer de skal bruke, eller hva det er de skal lage. Men de får en materialbutikk. Der er det papp og lim og papir, men også brukte klær, bøker, kanskje hårbørster hadde lærerne tenkt, hva som helst. Og så skal de liksom få gå inn i det selv, og prøve å designe et produkt som de har lyst til å lage. Og det inviterer jo veldig til fantasirike elever. I materialbutikken så skal ikke, de trenger ikke bruke penger for å handle, sånn at de er ikke begrenset på den måten, men de må begrunne hvorfor de trenger det, og hva de skal bruke det til. Så etter hvert så gir lærerne støtte til de elevene som ikke får en sånn veldig sånn blomstrende idé, eller som stopper opp, sant? Men for å gi motivasjon og relevans, det skal være meningsbærende, så forteller lærerne at klassen skal ha utstilling og vernissage med drikke og noen sånne små ting å spise på, og så kan de invitere andre klasser på besøk for å se sin utstilling, og så kan de gå på besøk til hverandre. Så det er en måte å skape den relevansen på, at dette blir noe autentisk som skal lages. Så er de jo veldig bevisst på det at det kommer til å være ulikt tempo, og derfor har de tenkt at de setter av 2 dager til det, men de som blir ferdige, de kan for eksempel være med på å rigge utstillingen, kanskje forberede maten, sånn at de som blir fort ferdige kan liksom gå videre og ha noe annet å gjøre. Og læreren er spent på om de kanskje oppdager noen elever som kanskje ikke utmerker seg i norsk eller matematikk. Og dette er veldig viktig, fordi at stort læringspotensial, det kan komme til uttrykk på alle mulige felt. Det er ikke noe som bare handler om norsk eller matematikk eller engelsk.
Og i utlandet, når jeg er på konferanser som handler om gifted education, så ser vi hele tiden en sånn kobling til kunstfeltet. Og det å pense seg inn mot kunst og kunst- og håndverkfaget, og det å lage noe, det gir en god arena for å oppdage dette, se dette og la de elevene utfolde seg. På andre trinn så hadde de også noe som de kalte for prosjekt dinosaur. Så her tok de utgangspunkt i dette med åpne, enkle oppgaver som alle kan starte på, men som lar elevene øke kompleksiteten dersom de ønsker. Så det er en type sånn listoppgave, men da satt de i en mer sånn naturfag-setting. Så de hadde noen gutter i klassen som ikke gjør så godt de kan til vanlig, altså som ikke er så engasjerte i det som lærerne vanligvis setter fram, men veldig interessert i dinosaurer. Og så kommer dette prosjektet på en måte som en respons. Skal vi se, nå hører jeg deg, Kai. Vil du mute deg? Skal vi se. Kanskje Kai ikke hører at jeg snakker til han. Ja. Det går sikkert over. Læreren responderer på dette med dinosaurinteresse. Og så prøver de å balansere åpenhet og struktur. Elevene får lete etter fakta, og de har hatt en faktabegrep i norsken. Læreren har skrevet noen korte fakta. Og så velger de bøker, film eller internett som kilder, hvis de kan lese der. Så Salaby har noen ressurser. Det var mange som valgte lærerarket, men noen av de som læreren håpte, som noen av disse engasjerte, eller dinosaurglade guttene, de gikk videre. Og så gjorde læreren et grep at akkurat disse to ukene så lagde de på en måte det aller enkleste nivået, sånn at de elevene bare kunne skrive oppå et ark der det sto tekst. Og det gjorde at i disse timene her så kunne lærerne bruke mer tid på å følge opp de som ville øke kompleksiteten og veilede de. Og det er jo altså... Det er et eksempel på at en prøver å lage rom for å kunne følge litt ekstra opp elevene med stort læringspotensial innimellom i en sånn egen periode. Og så må en variere det over tid gjennom året. Tredje trinn, de jobber med variert igangsetting og med stasjonsarbeid. Og på stasjonene så har de nivådeling av forskjellige oppgaver. Innimellom så legger de også opp til en aldersblandet gruppe der de setter sammen første til tredje trinn, og henter inn sjetteklassinger, syvendeklassinger, som læringspartner. Så du får et sånt veldig sånn blandet miljø, der det blir helt opplagt at disse elevene kommer til å være på forskjellige nivå, og ha ulikt, at det her er det variasjon da. Så har de denne her aldersblandet gruppa, der jobber de også på en måte ikke med faglige temaer, som liksom en regneart eller noe grammatikk eller noe sånt, men de kan for eksempel lære å spille Settlers, fordi at da må de jobbe med å samarbeide, og de må jobbe med å tenke ut strategier, og disse eldre elevene kan veilede de yngre. Så det skaper et sånt miljø der de som har stort læringspotensial kan få utfolde seg og blomstre i et litt, ja, et mer mangfoldig læringsmiljø enn det de til vanligvis er i. Fjerde trinn, de har hatt divisjon, så ga de elevene en førtest, og så brukte de det til å lage nivågrupper akkurat i den perioden. Så brukte de forskjellige metoder avhengig av hvor mye elevene kunne av divisjon, multiplikasjon fra før. Så identifiserte de noen enkeltelever som kanskje har ekstraordinært læringspotensial. Det er altså grupper 2-5%, eller jeg tenker kanskje 0-2% heller, som har aller størst læringspotensial, altså kan lære aller raskest og aller mest komplekst. Jeg brukte nasjonale prøver i regning på 5. trinn til å se det, sant? Altså for trinnet over. Og så har de også dette begrepet dobbelt eksepsjonelle, som Cecilie kommer til å nevne mer senere i ettermiddag, tror jeg. Fjerde trinn, de hadde også et prosjekt der man skulle lage et samfunn der familien de hører til. De knyttet sammen samfunnsfag, kunst og håndverk, norsk og matematikk i 2 dager.
Der de bygget konkret da på en tom plate, brukte melkekartonger og andre forskjellige typer material til å lage et samfunn og en by. På en måte i Lego-skala, da. Som elevene skulle samarbeide om å fylle med innhold. Og dette med når en får samarbeid, så blir det ulike elevstyrker som kommer fram i ulike faser, og de tar ulike roller. Og det blir mulig for lærerne å veilede dem inn og ut av disse rollene og til å samhandle. Samtidig som den åpne oppgaven gjør her at elever med stort læringspotensial kan hente inn kompleksitet, i den grad de liker. De får medvirke i det. Femte trinn, de har jobba med det å ha en differensiert arbeidsplan, med noen obligatoriske oppgaver og noen frivillige. Og så, og det er det som syns jeg er det mest interessante med det her, det er inspirert av Unik agenda, som vi var på en studietur til Nederland, der lærerne observerte dette her. Og så istedenfor at elevene i starten skal gi en egenevaluering eller egenvurdering av den faglige kompetansen sin, så gjør de egenvurdering av om de var gode til å velge rett nivå. Altså de evaluerer egentlig sin egen evne til medvirkning og til å regulere kompleksiteten og eget nivå. Og det handler ikke om at den var mer mengde, men at det var vanskeligere nivå. Og her var det norsk og matte og engelsk. Og så er jo målet at når de har jobba en stund med å få inn denne her bevisstheten på at eleven sjøl skal søke riktig utfordringsnivå, så kan de ha egenvurderingsskjemaet mer over til det faglige. På sjette trinn så delte de i tre grupper, og de tre av elevene som da har størst læringspotensial, og som har vist det i matematikk, de jobbet med nasjonale prøver for åttende trinn, sant, som er da to trinn opp. Kort introduksjon, og så er det en deling. De som vil ha ekstra gjennomgang, de kunne gå med læreren. De som føler de har kontroll, de kan bli i klasserommet. Og så deler elevene seg, de velger sjøl. Og da blir det tydelig for noen av de etter hvert, oh, jeg valgte feil. Jeg skulle ikke ha blitt igjen i klasserommet, eller jeg skulle ikke ha blitt med læreren. Beklager helikopteret. For en gangs skyld så flyr Håkon Sverm helikoptrene sine, men nå tror jeg de har flydd forbi. Så poenget er, elevene justerer seg etter hvert. Og dette her også er en sånn treningsprosess på det å ta ansvar for eget nivå. Altså at istedenfor at lærerne hele tiden skal bestemme og styre og bruke tid på hvem som skal ha den oppgaven og den oppgaven, så jobber vi med at elevene får servert noe variert, og at de sjøl velger. Og dette tror jeg, sant? Disse har begynt med det på sjette trinn, eller femte trinn begynte med det i femte trinn, og da krever det mye jobb der. Men jeg tenker at jo tidligere en får begynt med det, jo mer naturlig blir det for elevene at man skal ta gode valg om nivå. Sjette og syvende har òg samarbeidet om dette med å ta noen elever ut, basert på at lærerne har en hypotese om at de har høyt læringspotensial, til å jobbe med egne kreative oppgaver. Her er det et sånt eksempel. Her får de oppgave å lage et tårn med et begrensa antall ressurser, og det er jo liksom det interessante. De får et visst budsjett, så må de kjøpe marshmallow og spagetti. Og det kan, en kan stikke sånne ukokte spagettipinner inn i en marshmallow, og så kan du bygge et tårn med det. Og det har noen priser. Og så la de inn dette at man kunne velge å bruke en sjettedel av budsjettet til å kjøpe en forsikring som gjør at, som dekker byggematerialet hvis noe blir ødelagt. Men ikke hvis de spiste opp marshmallowene. Og så har de tid, 30 minutter. Og så må de jobbe. Og da, her er det masse kompleksitet. Og lærerne evaluerer dette og lager nye versjoner av det. Men jeg syns det var veldig interessant hvordan de klarte å legge inn flere elementer som elevene må ta stilling til. Og det er akkurat noe av det som passer særlig godt for de med høyt eller ekstraordinært læringspotensial, at det er mange variabler, og at en må tenke. For å få oversikt og finne ut av hva er det som er smartest å gjøre nå. Og der, når de jobber i par, så blir det jo òg et sånt samarbeidselement. Og det så de òg at det ble var forskjell på, og det blir noe som en kan trene på underveis. I syvende trinn så er det òg dette eksempelet med en slags listoppgave i KRLE.
Så da, i stedet for noen runder med islam og fem søyler og sånn, så tok de utgangspunkt i fire hellige byer, og en av de var Mekka da, der de fikk et dokument med spørsmål, og elevene kunne velge selv hvilke spørsmål de skulle bruke tid på. Og det er det liksom nøkkelpoenget. Noen av spørsmålene er veldig enkle og konkrete, og en kan finne svaret i en lærebok med å lese der, og det er ikke så høy kompleksitet på det, mens andre spørsmål inviterer til utforsking. Og da står det her, sånn at de kunne bruke akkurat hva de ville på nettet. En enorm kildefrihet. Og det var det noen av de som virkelig likte. Og da lager han et rom for at de med stort læringspotensial selv kan få søke dybde. Og da skal vi, her er spørsmålene, sant? Hvilken religion har Mekka som hellig by? Det er et spørsmål som er ganske lett å svare på hvis du har fått utdelt et ark der det står. Hvor i verden ligger Mekka? Hva er Qibla? Hva er Hajj? Men så kommer, fortell litt om Kaaba. Utforsk mer rundt denne bygningen. Hvor mange besøker Kaaba og Mekka hvert år? Hva er Kaaba laget av, og hva er historien om denne helligdommen? Dette er et helt annet taksonomisk nivå. Sant? Den inviterer på en helt annen måte til at elevene tar ansvar og søker i alle disse kildene. Hva vet du om Mekka? Det er jo en sånn, den er vidåpen. Sant? Den kan utforske mye og finne svar. Eller en kan svare helt konkret. Sant? Det kan jo, for noen så kan det være sant å skrive, ja, Mekka, jeg vet at det er en hellig by i islam. Ferdig. Det er også et godt svar på det spørsmålet. Hvor langt er det til Mekka fra Arna? Så kan en sette i gang med Google Maps og prøve å finne ut. Og hva er raskeste reisevei? Da kan man virkelig gå løs på oppgavene med å leite på flybilletter og det er mye kompleksitet. Så jeg synes dette er en veldig sånn stilig eksempel på at det skal ikke nødvendigvis så mye til for å legge til rette for variasjon som gjør at elevene med stort læringspotensial selv kan søke og medvirke til at de får mer kompleks undervisning. Så, veien videre for min del, da, jeg fortsetter samarbeidet med Bergen kommune, og vi holder på nå med å utvikle en veileder for tilpasset opplæring. En plakat, vi har laget et første utkast til en plakat, jeg og en rektor, en avdelingsleder og to lærere, de som fra Garnes og Ulsetskogen. Og vi holder på å lage en nettside som kommer i Bergen kommune til høsten, tror jeg den blir lansert. Og så skal vi fortsette å jobbe med å utvikle god tilpasset opplæring i samarbeid med nye skoler. Så til slutt her, dette er første utkastet til plakaten, og den kommer til å bli revidert, så dere må ikke kopiere denne, for det kommer en ny som blir bedre. Men det en ser her, vi har laget over definisjonen, og så får en se fem forskjellige typer, eksempler på hvordan elever med stort læringspotensial kan være i klasserommet, for liksom å hjelpe oss å se hvordan de er. Så er det noen grep en kan prøve i undervisningen, som vi da kan lese mer om på nettsiden. Og så er det noen råd om hva en skal passe på, skole hjem, elevsamtalen og hospitering. Så dette er sånn som kan henge på et lærerværelse, et arbeidsrom, og som kan være en sånn påminnelse i hverdagen om at disse elevene finnes, at du har de i klassen. Ikke sant? I en klasse på 25 elever, så er det 3-4 elever med stort læringspotensial i snitt. Og helt til slutt så var jeg en tur i Sverige i mars og plukket opp to bøker og har lyst til å tipse om de. Den særskilt begåvning i praktikk og forskning har mange spennende artikler, blant annet om differensiert undervisning i en sånn inkluderende ramme, sånn som vi snakker om her, av et kapittel av Elisabeth Melroth, og mer spesifikt om matematikk og flere andre tema. Og så har Mona Lilla laget en pedagogisk ABC for særskilt begåvede elever, og det er altså det de kaller det for i Sverige, elever med stort læringspotensial. Ja, det var det jeg hadde å dele i dag. Takk for oppmerksomheten. Da kan vi se om det er noen spørsmål, og hvis ikke, så tar vi en pause. Og hvis noen har spørsmål, så er det altså bare å skrive de inn i chatten.
Nei, men da er folk kanskje mer interessert i å få ta en pause. Vi kan jo si at vi tar pause i 10 minutter, da, til klokken er 17:45. Ja. Jeg kan ta oss og legge inn en liten plakat på kvarter, Og hvis noen kommer på et spørsmål i pausen, så er det jo bare å skrive det i chatten, så kan vi eventuelt komme tilbake til det seinere i ettermiddag. Yes. Men takk, Inge, for et veldig spennende foredrag. Det er så godt at det er knyttet til hva som faktisk skjer i skolen, og ikke bare sånn hva som man ønsker skal gjøres, eller sånne ting. Ja, takk for det. Det er kjempeviktig, altså. Det er det. Det er veldig mange forskjellige typer elever, også blant de evnerike. Og jeg forstår at du skal ta for deg litt av det. Ja, det stemmer. Jeg skal snakke om de elevene som er evnerike eller har høyt, stort læringspotensial og en vanske. Og så skal jeg si litt om evnerike og skolefravær. Så kan jeg jo, skal vi se om jeg får opp skjermen min her. Så tenker jeg at skal vi se, ser alle det nå? Er det greit? Ser det greit ut, KJK? Ja, nå ser vi deg tydelig og godt. Denne gangen skal jeg huske å mute meg også, sånn at ikke det plutselig forstyrrer underveis her. Sånn. Den er grei. Da begynner vi. Jeg jobber altså til dagen som prosjektleder i Sunnfjord kommune i et prosjekt om fravær. Men jeg har jobba veldig mange år med evnerike elever og òg med dobbelteksepsjonelle elever. Så litt av alt. Så de her elevene med høyt eller stort læringspotensial, de er delt inn i arketyper. Det snakket Inge litt om. Og jeg skal jo da snakke om den som vi kaller for den dobbelteksepsjonelle, også kalt 2E. Står da for det engelske navnet 'twice exceptional'. Så er det sånn at de elevene her blir veldig typisk ikke identifisert som evnerike. De faller mellom to stoler. Og det er òg dessverre en konsekvens for de her elevene at skolen fokuserer på svakhetene deres, det de ikke får til og mangler, istedenfor det potensialet som de da eventuelt har. De er definert med et stort læringspotensial og en vanske, enten emosjonelt, sosialt eller kognitivt. De kan ha lærevansker, ADHD, ADD. Nå heter det alt ADHD egentlig, men mange sier fremdeles ADD, da. Autisme. De kan ha funksjonshemminger knytta til syn eller hørsel. Og i bunn og grunn, så veldig enkelt sagt, så er det en elev med sterke evner og en diagnose eller en lærevanske. Det som ofte skjer med de elevene her, er jo at vanskene deres skjuler evnene, og evnene skjuler vanskene. Og det er klart det at hvis du har høyt læringspotensial, og så har du dysleksi, så er det vanskelig å oppdage det læringspotensialet hvis at du er dyslektiker og dermed kanskje leser og tilegner deg kunnskapen seinere pga. dysleksien. Men fordi du har så gode evner, så presterer du kanskje helt på snitt, eller kanskje litt under, men ikke nok til at det går noe alarm, eller at noen tenker at du kanskje har en leseskrivevanske eller dysleksi. Men det er veldig mange som er godt kjent, som har gode evner og en vanske. Stephen Hawking tror ikke jeg trenger så veldig mye mer presentasjon. Han kjenner jo alle til. Anthony Hopkins, veldig talentfull skuespiller. Autist. Richard Branson, gründer. Dysleksi. Kunne ikke lese når han gikk ut av grunnskolen, men har altså bygd opp et veldig suksessfullt selskap. Det som er viktig å huske på med de elevene her, det er jo at evne det blir utvikla i et samspill. Og spørsmålet er jo her, gir vi de her elevene mulighet til samspill? Husker vi på at de er både sine styrker og muligheter? Evnerike skjuler ofte evnene sine for å passe inn,
Og det samme med de som sliter med noe. De opplever seg veldig annerledes, og det er veldig fort gjort å bli det som man kan kalle bored out. Altså, du bruker veldig mye energi på å skjule at noe er vanskelig, eller du bruker energi på å skjule evnen din, eller begge deler. Opplever at du er veldig ulik alle andre, og rett og slett et utenforskap. Og det er jo selvfølgelig en veldig vond følelse, og for noen så utvikler det seg til angst, depresjon, og til slutt da kanskje skolefravær, dropout. Ja. Det som vi kan ofte se med de elevene som er evnerike og har en vanske, det er jo at de oppfatter ting veldig raskt, sånn som de aller fleste med stort eller høyt læringspotensiale. Men så viser det seg at det kan veldig ofte være stor variasjon i kvaliteten på det de leverer. De fremstår kanskje som helt gjennomsnittlige, kanskje under. De kan virke forstyrrende på de andre, fordi at de kanskje synes stoffet man holder på med er kjedelig, det er noe de fikser, det er noe de kan, eller de ikke får det til, selv om de føler at de bør få det til. De vet at her kan jeg egentlig, men det er et eller annet som stopper meg. Eller de er ukonsentrerte. De kan være veldig flinke problemløsere, sånn konkret der og da. Liker kompleksitet, ting som er litt sånn rare interesse, litt utenom det vanlige. Så kan de også fremstå som uorganiserte, eller det bikker kanskje litt over på andre siden, at det blir sånn på grensen til tvang organisert, at de må ha voldsom struktur og orden for å håndtere ting. Også at de kan jobbe litt sent. Så kan de bli oppfattet som de aller fleste andre evner ikke også, litt krevende. De krever oppmerksomhet, de krever oppfølging, de er stadig kjappere å rekke opp hånda hvis man spør om ting i klasserommet. Spør kanskje hele tiden hvorfor det, hvordan det, krever mer underholdning i form av å få lov til å gå dypere inn i stoffet eller få svar på spørsmålene sine, og kan virke litt slitsomme på læreren. De kan oppfattes som litt rare. Vi undervurderer ofte potensialet deres, selvfølgelig. Og at de også kan oppleves som hjelpesløse. De har kanskje ikke noen strategi å hjelpe seg med når de møter ting som er vanskelig. Av og til at medeleverne unngår dem. Og hvis man er klar over at her er en vanske, så blir det fort til at man bare ser den vansken. Vi har ofte vært borte i elever som har en diagnose, for eksempel ADHD, og er evnerike, så er tilpasningene knyttet til diagnosen og ikke til evnene. Sånn at det som de kanskje krever i form av det å få lære, det blir ikke møtt. Man møter egentlig bare det som man tenker er tilpasningen til diagnosen. Så det som skjer er jo at de lærer seg en slags form for hjelpeløshet. Veldig mange opplever veldig mye frustrasjon og sinne, for de sitter selv og vet at de har mer inne, men det får ikke de ut. Noen av de skjønner jo ikke at de faktisk har bedre evne enn snittet, og de vokser opp med et veldig dårlig selvbilde, både akademisk, men også kanskje ellers sosialt. Ser på seg selv litt som tapere, får ikke ting til på skolen, kanskje ikke sosialt heller. Det medfører dårlig selvtillit, manglende tilhørighet, noen prøver å kompensere med å bli litt sånn klassens klovn. Men igjen så er det litt sånn straka veien til utenforskap for mange av de her elevene. Og så er det ofte sånn at å oppdage de her, det blir jo veldig vanskelig, fordi at har man en mistanke om at her er gode evner, man gjennomfører evnetester, så er jo det ofte liksom på bunnen av evnene til elevene, og påvirker jo da resultatet på vurderingen av testen. Og i en visk så ser man gjerne at ok, du skårer lavt på arbeidshukommelse og prosesseringshastighet. Men det her er jo støttefunksjoner som man har, det sier ikke noe om intelligensen. Men hvis man ser på en test at arbeidsminne og prosesseringsvanskelighet er, eller prosesseringshastighet er veldig lavt, så blir det gjerne til at det er det man har fokus på, i stedet for å utfordre eleven på elevens sine evner og elevens sitt potensiale. Så det vi trenger når det gjelder de elevene her, det er jo å ha fokus på det som er styrkene deres. Vi må ha fokus på å gi de oppgaver som kan medføre reell mestringsfølelse. Og det er en litt sånn kjapphest for meg,
uansett om det på en måte snakker om en vanlig evnerik, eller om det er en 2E-elev, så er jo det her med mestringsfølelse, det kan være litt vanskelig, for veldig mange lærere gir elevene en vanskeligere oppgave og tenker at hvis du får til den her, så er det bra. Men hvis ikke eleven har den samme oppfatningen av at det ligger en god prestasjon i å løse den oppgaven, så har ikke det noe for seg. Fordi at hvis eleven ser at det her er en oppgave som mine medelever eller andre kunne løst like greit, eller den medfører ikke at jeg er nødt til å anstrenge meg, så vil de jo, selv om det er en oppgave som de andre ikke klarer, så er den kanskje ikke likevel noe som gir denne eleven mestringsfølelse, fordi den var jo lett, selv om andre kanskje ikke hadde fått den til. Så det å få ting som gir reell mestringsfølelse, det er viktig. Og der òg ligger det å få jobbe sammen med andre som har samme læringspotensial. Og det er jo òg viktig med vanlige elever, selvfølgelig, har noen å speile seg i. Og så trenger ofte de med en vanske det å trene på å utvikle ferdigheter. De trenger å trene på utholdenhet. Det å tåle litt å stå i noe du ikke får til med en gang, blir jo ekstra viktig kanskje for disse elevene her. Og så ser vi òg at spesielt de med nevrodiagnose, altså Tourettes, ADHD, autisme, trenger veldig tett oppfølging når det gjelder struktur, rutiner, forutsigbarhet. Men det å få en tett oppfølging på det betyr jo ikke at du ikke samtidig kan utfordres faglig. Så de tilpasningene som veldig ofte elever med nevrodiagnoser trenger, de vil jo òg være veldig bra for alle andre. Så det å ha en skolehverdag der du har forutsigbarhet og struktur og rutiner, det vil jo egentlig gagne alle elever. Så det er ikke sånn at man trenger å ha sånn kjempefokus på det for den ene eleven, hvis det er rutiner man har i klasserommet. Hvis man tenker at man skal ta ut eleven og gi struktur og oppfølging utenfor klasserommet, så er det desto viktigere at man samtidig utfordrer faglig. Så det å se potensialet i tillegg til utfordringene, og så jobbe med å styrke eleven sin selvfølelse, få eleven til å ønske å ville lykkes, bruke litt alternative metoder. Inga var jo inne på hvordan man kunne organisere f.eks. inngang på oppgave. Det å vurdere om man skal bruke selvstyrt læring. Oppmuntre eleven til å stole på seg selv, de avgjørelser som eleven tar på egne vegne. Og selvfølgelig, for en del av de elevene her, så er kanskje noen av de målene som klassen har, kan være vanskelige. Hvis at det handler om f.eks. en lesekonkurranse som man har i klassen, og så skal man lese så og så mange sider, eller på sånn og sånn tid skal man komme så og så langt. Men det er klart at for en elev med en lesevanske, så vil det kunne være vanskelig. Det betyr ikke at den eleven ikke skal ha et mål om å lese et visst antall sider eller en viss tid, men det vil være lettere å motivere eleven hvis eleven får jobbe med en tekst der innholdet er faglig utfordrende, enn om det skulle være en typ lettlest bok fordi at eleven har en lesevanske. Og sånne små triks. Og det å støtte eleven hjemme er jo selvfølgelig òg kjempeviktig. At foreldrene òg jobber med barnet når det gjelder det her ønsket om å lykkes, om å få det til. Anerkjenne evnene, ikke ha fokus bare på vansker. At foreldrene òg gir utfordringer der styrkene ligger. Og så ser vi òg at en del foreldre der det foreligger diagnoser, kanskje tenker at ja, en høyere utdanning kan kanskje være urealistisk. Men ikke avvis det. Med god nok tilrettelegging gjennom grunnskole og videregående, så er høyere utdanning en mulighet for veldig mange av de her elevene her òg. Det å ha en vanske betyr ikke at du ikke kan ta høyere utdanning. Vise engasjement, og jobbe tett sammen med skolen for å så sette realistiske mål for eleven. Jeg vet ikke om det er kommet noen spørsmål foreløpig til akkurat den biten der. Jeg skal jo dure videre om fravær.
Nei. Ja. Ja, vi kan jo eventuelt ta en liten sånn oppsamling etterpå, Åge. Hvis at det skulle dukke opp. Skal vi se. Ja, da hopper vi kjapt videre til neste tema. Det blir litt sånn skraping i overflaten her. Men det handler altså om evnerike, eller elever med høyt og stort læringspotensial, og skolefravær. Så jeg skal fortelle dere litt om en elev. Vi får hilse på Kari. Kari er 6 år. Og som dere ser på foilen her, så er det en oppvåkt, kjapp liten frøken som har lest siden hun var knapt 4. Og har snakka i hele setninga siden hun var, ja, før hun fylte 2. Veldig opptatt av eksistensielle spørsmål. Liv og død og sånt er fryktelig spennende. Jeg må i perioder vekte foreldrene og sa de at de måtte være så snille å bære henne ut, så hun kunne få se på nattehimmelen for å forsikre seg om at jordkloden ikke hadde snudd seg rundt. Fordi at hun hadde skjønt at det var forskjell på den nordlige og sørlige halvkule. Og da gikk hun fremdeles i småbarnsavdelingen i barnehagen. Kari regner tresifra regnestykke i hodet, og er veldig spent på skolestart. Når Kari er blitt 7, så har hun gått et halvt år på skolen der omkring. Begynner å få en del vondt i magen. Veldig ofte så har ikke hun lyst på skolen. Bruker ekstremt lang tid på leksene. Sånn. Hvis man skulle samla sammen leksene og sett på det og jobba effektivt, så ville leksene tatt 5 minutter. Men Kari bruker altså 2 timer, og det er fordi at hun bruker 5 minutter på leksene, og så bruker hun 1 time og 55 minutter på å ligge under bordet og skrike, fordi at hun opplever leksene som meningsløse. Hun er litt sint, både på skolen og hjemme. Der har vært litt samtaler med skolen allerede, fordi at Kari er sint. Og fortviler store deler av tida, og ingen skjønner egentlig hvorfor Kari er sint. Og så har hun vansker med å sove noen kvelden fordi at hun gruer seg til neste dag. Når Kari er blitt 10, så er Kari blitt passiv på skolen. Følger litt sånn halvveis med, går på skolen, snakker veldig lite, er ikke deltakende i noe muntlig. Veldig middelmådige prestasjoner. Helt sånn innafor normalen. Ikke lavt nok til at noen reagerer, men heller ikke høyt nok til at hun utmerker seg på noen slags måte. Tar veldig sjelden initiativ til både samtaler og samarbeid med andre eller med lærer. Bruker ekstremt lang tid på å komme i gang med arbeidet. Somler, mange pauser. Bruker en time på ting som hun kanskje tidligere hadde klart på 5 minutter. Stadig konflikt med lærer. Spør om ting som lærer opplever som irrelevant, eller er uenig med lærer i bestemmelser knytta til organisering av klassen eller aktiviteter i friminuttene, men ikke så mye engasjert i det som skjer i timene. Jeg begynte å bli plaga med søvnvanskene sine. Opplever å våkne opp om natta flere ganger. Får selvfølgelig vondt i hodet av det, og har en del mageknip fremdeles. Så når Kari er blitt 12, så er hun veldig masse syk. Magesmerter, diaré, spiser dårlig, har ikke lyst på noen ting. Og framstår som deprimert. Sliter veldig med søvnen. Sovner seint, våkner flere ganger i løpet av natta. Og er vekke fra skolen minst én dag hver uke. Henger for så vidt med faglig enda, men gjør ekstremt lite skolearbeid. Når Kari er blitt 15, så er hun på skolen 1 til 2 dager i uka. Veldig mye syk. Er utreda. Finner ingenting i veien med henne. Henger fremdeles med faglig, men opplever stadig flere situasjoner der hun ikke fikser ting. Og kjenner etter hvert på konsekvensene av at hun ikke har lært seg noen strukturer eller strategier i oppgaveløsning. Og så kjenner hun òg på det at hun ikke har trent på å stå i noe hun ikke får til, det begynner å få konsekvenser, det. Hun orker ikke å begynne på noe, for hun ser at det vil kreve kjempemasse av henne. Så hun blir mer og mer deprimert og sier at hun mangler håp for framtida.
Så da kan man jo spørre hva i alle dager skjedde med i det her tidsrommet Kari 6 år, som er til venstre her i foilen, og Kari 15 år til høyre. Det som skjedde med Kari var jo rett og slett det. Hun hadde på plass, hvis vi tenker at her har vi da et, Kari er et fly. Kari har, her har vi fly, vi har kabinpersonale og drivstoff og slottid og alt som på en måte skal til for å få lov til å fly av gårde. Hun har, alt ligger til rette. Det som skjer underveis med Kari i skoleløpet er jo det at hun opplever at det er ingen som hører på henne når hun sier at hun er klar til å ta av. Sant? Der er plutselig manglende kabinpersonale, der er plutselig manglende drivstoff. Hun mangler en flygeleder, det er ingen i tårnet som kan si at nå skal du få lov å ta av. Hun har til og med reservetank i tilfelle noe skulle skje, den blir koblet ifra. Hun mister slottiden sin, så alle Kari sine forsøk på å komme i gang og fly, selv om hun har alt som trengs, de blir stoppet av alle disse her utenforliggende tingene som hun egentlig ikke kan styre. Hun kan ikke styre at kabinpersonalet blir sykt, hun kan ikke styre at slottiden forsvinner. Landingstillatelsen var plutselig vekk. Flygelederen var vekk fra tårnet, reservetanken datt av. Ingenting av dette kan Kari styre. Og det som skjer er at det på et eller annet tidspunkt, så er det er alltid et eller annet som mangler. Så til slutt så sitter Kari der med det her flyet, der hun egentlig hadde alt hun trengte til å begynne med. Og når ting endelig begynner å ramle på plass, så er toget gått, for å si det sånn. Eller flyet kan ikke lenger fly. Du har ikke lenger tillatelse til å ta av. Hun klarer ikke å bruke evnene sine, klarer ikke å holde fokus, klarer ikke å bruke det hun har av evne. Og det er litt sånn, det som skjer, for å bruke litt andre ord, er jo at de bruker ekstremt mye tid på å vente. Det er veldig mye dødtid. De er ferdige med oppgavene fort, blir sittende med en tegneoppgave eller lese i en bok. Det kan være helt greit en gang iblant, men når det skjer i kanskje 4 av de 6 timene du er på skolen, så blir du på et eller annet tidspunkt lei av å tegne, du blir lei av å lese i den boka, du kjeder deg. Flere av de her elevene sier at opplæringen fremstår som veldig tilfeldig, det er lite tilpasset, og de lærer seg at det er ikke så veldig smart å være smart. For det eneste som skjer er at i stedet for å bli belønnet for det du får til, og det å få lov å komme videre og lære nytt, er jo at du på en måte blir straffet med enten ekstra arbeid i form av repetisjon, eller du blir sittende og gjenta ting som du har gjort mange ganger før, tegne, lese i en bok. Så de gir opp og blir passive. Det fører til underyting, og da har vi en oppskrift egentlig på et eller annet tidspunkt at du ikke lenger fikser å henge med faglig også. Det vi vet er jo at skolemiljø betyr noe for hvordan du oppfatter deg selv. Sånn at det de elevene beskriver er jo at skolen var ikke forberedt på meg når jeg kom. Jeg ble plassert i en klasse der det jeg var interessert i og det jeg fikk til egentlig ikke var poenget. Fordi at jeg var 6 år og da skulle jeg gå sammen med alle andre som var 6 år. Og det sa noe om hvilken mulighet jeg hadde i det klasserommet. Og når du mangler den arenaen for stimulering og utvikling, og du tilbringer dagene dine med å vente, så skjer det noe. Veldig mange utvikler strategier for å skjule at de kjeder seg, for å skjule at de kjennes annerledes ut enn de andre. Det var en dansk jente som sa at å sitte sånn som det der, det var omtrent som å sitte i et busskur og vente på en buss som du visste at aldri kom, men du hadde ingen mulighet til å gå ut av det busskuret. Og når du har sittet lenge nok i det busskuret, så er du både stiv og støl og oppgitt, sulten, trøtt, tørst, og til slutt så sklir du egentlig av den benken som er i det busskuret og havner på bakken.
Så vet vi at det har vært motstand i veldig mange skandinaviske land mot å tilrettelegge for denne elevgruppa. Og når da det er der, pluss at det oppleves som lite relevant, en del elever opplever straffereaksjon fra lærer når de etterspør med utfordringer, læringsgleden forsvinner, noen opplever å bli mobba av medelever for annerledeshet eller kanskje særinteresser. En del av de opplever jo at medeleverne, og kanskje også læreren, opplever de som en trussel fordi at de kan mer, eller de spør om ting som andre ikke er interessert i, eller de spør om ting som læreren ikke kan svare på. Og det de ønsker går på en måte på tvers av litt sånn ryggmargsrefleks hos mange lærere også, sant? Dette er likhetsprinsippet. Men så glemmer vi at likhet og likeverd er ikke nødvendigvis det samme. Så tenker vi at det skal være likt for alle. Men hvis det skal være likt for alle, så betyr jo det også at alle må få de samme mulighetene. Det betyr ikke at de har de like mulighetene. Noen trenger briller. Og en tilpasning da er å gi den eleven briller, sånn at den eleven har de samme mulighetene som de andre til å se det som står på tavla. Hvis ting skulle vært likt, så måtte jo alle gått med briller, selv om du ikke trengte det. Eller ingen fikk briller. Så har det ofte vært en holdning på at de elevene her, de klarer seg selv. De ordner opp, de fikser ting selv. Men det er jo da kun den autonome evnerike som gjør. Så det som skjer er jo at vi får, det er jo samfunnsmessige problemer knyttet til det her. Dere har sikkert hørt uttrykket kaste barnet ut med badevannet, sant? Altså, vi sørger jo for at vi mister en del av de her talentene som kanskje kan gi oss, ja, for å sette litt på spissen, svaret på kreftgåten. Vi får elever som sliter faglig fordi de ikke har lært seg læringsstrategier. Vi får vansker av psykososial art, der er blant det som jeg har snakket om med underyting. Vi får frafall, feildiagnostisering, mobbing, utenforskap og selvfølgelig tristhet, depresjon. Veldig mange savner likesinnede, noen å prate med, noen å speile seg i. Sånn at dette her er jo noe som pusher veldig mange evnerike ut i det her utenforskapet. Og når vi vet at store deler av de som opplever å slite med det å være på skolen, så det handler om manglende relasjoner, det handler om utenforskap, det handler om å ikke ha venner og føle seg ensom. Så det er jo litt sånn oppskrift på skolefravær også. De mister interessen for å lære, oppfatter seg selv negativt, har kanskje dårlige studievaner, opplever også at de får litt dårlige resultater etter hvert, fordi at de ikke har strategier. Og så er det da selvfølgelig økende risiko for at de havner utenfor i sosiale fellesskap og oppsøker andre miljøer som kanskje kan være negative for dem. Så det som er viktig, hvis vi skal jobbe mot frafall, det er jo det her med gode relasjoner. Det gjelder alle elever, uansett om man er evnerik eller ikke. Det å føle seg trygg på skolen. Vi vet fra en undersøkelse fra 2019 fra Amundsen og Møller, der var det gjennomført en spørreundersøkelse blant elever med etablert fraværsproblematikk. Og der svarer jo over 70% av eleverne at de føler seg utrygge på skolen. Nesten 50% svarer at de føler seg mobba. Det er 40-50% som snakker om dårlige relasjoner til lærerne, manglende tilhørighet. Og, dette vet vi gjelder alle som sliter med fravær. Så har vi da de her som har et høyt og stort læringspotensial, som også savner at skolen skal gi mening. Det at ting skal være meningsfulle, at du skal føle at det du lærer er relevant, at det gir deg reell mestringsfølelse. Og det er jo der vi svikter litt denne elevgruppen, når vi ikke klarer å møte det behovet de har for kunnskap, og det å også lære i eget tempo, og få utfordre evnene sine, og utfordre seg selv på det å kunne få reflektere, prate med andre om det som vi skal gjennom. Ja, da tror jeg at jeg hadde ikke klokke med meg fra Håkon, men nå ble jeg veldig sånn usikker på om jeg har snakket utover tida her. Nei, det er faktisk ikke sånn at du har snakket deg langt utover tiden.
Du har holdt på i 29 minutter nå. Det var 1 minutt til god. Riktig. Ja. Nei, da er jo spørsmålet om her er noen spørsmål knytta til det her. Nå har jeg snakka veldig fort, og det kan godt være at folk har behov for å la det her synke litt. Ja. Men det er jo fullt mulig å stille spørsmål etterpå, selvfølgelig. Så det tror nok det at altså det å se på det var en som gjorde en undersøkelse. Han tok for seg de 20 rikeste menneskene i Norge. Og så sjekket han på hvordan det var med skolegang på de 20. Samtlige var dropout. Den Ingen av de hadde fullført videregående. og den er jo litt interessant. Og jeg vil jo tenke at de aller fleste av de kanskje kommer inn under den definisjonen, den kreative blant de her arketypene. Ja. De har fått ting til. Men det er klart, hvis vi ser på samfunnet i dag og tidligere, så var det nok muligheter tidligere som er blitt litt vekke i dag. Fordi at før alle fikk rett til videregående skole, så var det litt sånn at hvis du ikke kom inn på videregående, så du kunne reise til sjøs, du kunne få deg en jobb et eller annet sted og kunne klatre i et system. Mens i dag så der ligger en forventning om at alle har jo rett på videregående, men det ligger òg en forventning om at alle skal gjennom videregående på et eller annet vis. Og det er klart at for en del elever så er kanskje ikke videregående riktig, iallfall ikke akkurat her og nå. Og så har vi egentlig ikke noe fullgode tilbud til de, sånn at den eneste arenaen vi kan tilby de, det er videregående. Og hvis det da er en arena der du har opplevd mobbing, utrygghet, manglende mestring, og du i tillegg er i tenårene og hormonene spretter og livet er kjipt, så skal det noe til å klare å holde de der når man ikke har tilhørighet, mestringsstrategier, venner. Altså, det blir fryktelig vanskelig for veldig mange elever. Nå kom det akkurat det spørsmålet. Hvor viktig er samarbeidet med foreldrene om disse elevene? Er de også ofte i den samme kategorien? Altså, evner er jo Man sier jo at det er påvirka av miljøet. Og beveger du deg i et miljø der du blir stimulert og får brukt evnene dine og utvikla det videre, så er det selvfølgelig positivt. Men her er jo en arvelig faktor. Og det er klart det at man ser jo gjerne i en familie at hvis et barn blir identifisert som evnerikt eller med høyt eller stort læringspotensial, så er det forholdsvis stor sannsynlighet for at søsken og mor eller far eller begge to òg er i den kategorien. Men er det da ofte at de har samme ubehagelige erfaring, og at det er liksom vanskelig å bygge på noe? Tenker man i forhold til fravær, da, Jeg eller? tenker i forhold til skolen. Altså nå bare tenker jeg videre ut fra det som ble spurt her. Nei, altså foreldre som har streva med skolen sjøl, er jo veldig ofte bevisst på at de ønsker jo ikke at egne barn skal ha de samme opplevelsene som de sjøl. Så de fleste foreldre ønsker jo et godt samarbeid med skolen og er på og prøver. Men det vi ser både når det gjelder elever med gode evner som strever med å få god nok tilpasning, er jo ofte at lærerne vet ikke helt hva de skal gjøre med de. Og da er det jo så viktig å ha lett tilgjengelige ressurser og tips og ideer som det som Inge kom med. Men det er òg viktig å anerkjenne det faktum at når en forelder kommer og sier at her er noe, så tenker jeg at det er viktig at skolen tar det på alvor. Og så er det jo sånn at enkelte elever klarer man ikke alltid å finne ut av bare ved å snakke sammen, foreldre og skole. Man må kanskje ta det videre til PPT og se om er her behov for en utredning. Mistenker vi at her er en vanske, kan det være høyt læringspotensial? Men i utgangspunktet så tenker jeg at vi skal klare å møte de aller fleste i den vanlige skolen, både når det gjelder faglige utfordringer, tilpassa evne, men òg når det gjelder vansker. Og så er det kommet et spørsmål til her. Odd Sverre Omar skriver, veldig interessante innlegg. All ære til dere som jobber med denne tematikken. Hvordan får de fantastiske lærerne som følger dette opp, den støtten de trenger i deres arbeid?
Det er et godt spørsmål. Jeg har jo ikke noe svar på det. Men det som er viktig, er jo at skoleledelsen For det som er greia med tilpassa opplæring for evnerike, er jo at veldig ofte så henger det på læreren. At læreren har en interesse og en kunnskap om det, interesse for det og kunnskap om det. Fordi at det gjelder jo fremdeles et mindretall av elever, så man har jo ikke en føring for det her som alle skoler automatisk følger, sånn som alle gjennomfører nasjonale prøver, f.eks. Det ligger kompetansepakker på UDIR som man kan kurse personalet på en skole. Men jeg tror det viktigste er jo egentlig at skoleledelsen lytter til det som læreren kommer og forteller. For det er læreren som står i klasserommet. Læreren ser den ungen her 4 til 6 timer hver eneste dag. De kjenner elevene sine. Så det at skoleledelsen er lydhør når en lærer kommer og sier at jeg har en elev der jeg mistenker A, B, C, D, enten det er noe vansker eller evne eller frafall eller hva det måtte være, at de lytter og at de er villige til å la læreren bruke litt tid på å finne ut av det her. For kommer vi tidlig inn, uansett hva det er for noe, så vil jo det spare oss for både frustrasjon og arbeid lenger fram i løypa. Altså tidlig innsats her òg, som alle andre plasser. Det er det. Du nevnte spesielt dette med de høyt kreative. Har de de har en større risiko, har jeg lest, for dropout? Ja, og det handler jo litt om at de har kanskje måter å løse ting på som faller utenfor ramme, både litt sånn kanskje ramme for hva som er akseptert, ramme for hva som er praktisk mulig, ramme for hva som er i noen tilfeller finansielt mulig, ressursmessig mulig. Da tenker jeg både har man tid og sted til å løse det her på den måten som eleven ønsker. Sånn at hvis man da har en elev som hele tida ønsker løsninger som er utafor, så sier det seg selv at det kan ikke man få til hele tida. Men hvis eleven aldri blir møtt på det, så handler det jo gjennom det her å bli sett. Å få lov til å være den du er, og bli møtt på den du er. Og føle tilhørighet, at noen bryr seg om det du sier, og dine løsningsforslag. At du er med og bidrar i noe. På talentsenteret så tar vi, hvor jeg jobber, så tar vi jo inn elever som har stort læringspotensial. Så de søker seg inn der, og så tar vi inn da de som vi antar ut fra søknaden er i riktig målgruppe. Mange av de har jo i utgangspunktet en god del problemer. Og det er en del foreldre som rapporterer at etter at de ble på en måte godkjent eller tatt inn hos oss, da, at vi liksom anerkjente de som en med disse evnene. Etter det så akkurat som de taklet den skolen som ellers egentlig ikke endret seg noe, men akkurat som de taklet den bedre. Så jeg har en hypotese om at mange av de som på en måte tenker at jeg sjøl er dum, eller jeg som ikke, det er noe feil med meg og så videre og sånt, i det øyeblikket de får liksom hengt bjellen på katten og sier at her er problemet. Det er faktisk det som er utfordringen min. At jeg trenger mer utfordringer. Det går for, altså at, og så på en måte blir de ikke så destruktive. Er det Nei, klart. noe Men altså, blir du sett og møtt og får bruke evnene dine, så vil jo det for de barna her, så vil jo det vil jo lade batteriet. Sant? Og gi energi og gi pågangsmot. Og det blir kanskje litt feil å si at det hjelper de til å holde ut i det som ikke er fullt så interessant. Men det gjør jo det. Altså, hvis du vet at det ligger noe bra der framme, hvis du har fått påfyll, hvis du vet at du skal få lov til å drive med noe som interesserer deg på en måte som utfordrer deg, og som gir deg mestring og fine opplevelser, så klarer du òg det som ikke er fullt så gøy. Så også er jeg litt sånn motstander av å si at vi skal fylle på sånn at du skal tåle det som ikke er så greit. Det tenker jeg blir litt feil, for det skal ikke være sånn at barn skal måtte tåle. Men det å oppleve mestring og det å få ting til og det å bli sett og møtt, det bygger jo òg resiliens. Altså, og det gjør de mer selvstendige. De vil klare å ta en del valg inni den vanlige skolen som de kanskje ikke hadde turt før, fordi at de har fått opplevelser som gjør til at de stoler på seg sjøl, de stoler på egne valg.
Og det, så da når man kan ta det med seg tilbake til den vanlige skolen, så er det også kanskje en greie der som gjør til at du tør kanskje å gå løs på en oppgave som du tidligere hadde vegret deg litt for, fordi at du tenkte at den innebar en masse arbeid, eller kanskje ikke får det til. Men så vet du at du får det til, og så går du løs på den, og så får du det til, og så, oi, så fikk vi en god, positiv mestringsopplevelse der også. Og dermed så er jo terskelen enda lavere neste gang til å gå løs på noe. Jeg heter Kai Håkon Sunde, og det som er jobben som jeg driver, det er sammen med Lisa, så har vi talentsenter i realfag. Og det er da en ordning hvor vi tar inn elever med stort læringspotensial, og så har vi kurs med de. Så hver av disse elevene har i løpet av en periode på, altså i løpet av et skoleår da, så vil hver elev ha vært inne hos oss 4 ganger i løpet av det skoleåret, hvor 2 og 2 dager er samlet, er de da samlet da, og har temasamlinger hos oss. Og litt som vi har hørt tidligere, at noe av det som de savner, det er også å kunne fordype seg i ting, sånn at i stedet for at vi sprer oss på mange temaer i løpet av de 2 dagene, så går vi inn i en problematikk, eller et tema, som vi da prøver å belyse på så mange måter som mulig. Og måten barna kommer inn til oss er jo selvfølgelig at de må jo vite om oss. Dette er jo et tilbud som vi prøver å gjøre kjent i skolen, sånn at de flest mulig skoler da kan benytte seg av eller få på en måte ta initiativ til at elever som de ser har utfordringer med at de ikke får nok utfordringer, kan komme til oss. De må søke selv, og foreldrene må søke. Sånn at det er, vi trenger liksom å vite litt om disse barna for å kunne danne oss et inntrykk av om de er nettopp sånn som Kari, eller som du nevnte tidligere her, som begynte å lese når hun var 4 år gammel, og snakket i fulle setninger når hun var 2. Altså liksom den typen informasjon er det vi da ofte lytter til, når vi da prøver å finne disse barna. Og det er noen av de som søker, som egentlig beskriver et forløp som minner fryktelig mye om nettopp et sånt forløp, hvor det i utgangspunktet er kjempestore ressurser, og så forvitrer det utover. Så noen av de barna vi tar inn har på en måte en sånn bakgrunn. Og det er veldig interessant å se liksom, i hvilken grad vi da klarer med den lille ressursen som vi da er midt oppi det hele, og nå i fremtiden. Det ble nevnt tidligere at det er liksom 6 sånne arketyper innenfor de som går på, eller de som har stort læringspotensial, hvor de autonome er på en måte de som klarer seg best uten noe mer støtte rundt. Altså de har egentlig ikke så stor interesse av sin egen, av seg selv, liksom, og at de selv er flinke å lære eller sånne ting. De er mer sånn, de er gjerne lidenskapelig opptatt av et tema, og så dykker de inn i det og blir, også Frank Aarebrot som leste historie, sant? Fra han var en gutt og til han da etter hvert ble professor og var en fantastisk formidler innenfor det. Sant? Da er liksom en sånn vilje til å dykke inn i noe og virkelig sette seg inn i det, men det er ikke så mange av de. Du har kanskje veldig mange av de som har et stort læringspotensial, de er egentlig suksessrike, altså de klarer seg greit på skolen og alt sånt, men det er en svakhet ved de, og det er at de på en måte lager seg et image over å være flink. Det er liksom den stil som de har lagt seg til, og det er ingenting feil med at du på en måte tar roll som flink og ønsker liksom å formidle det og være liksom fremme på det. Det som er ulempen er at det er en risiko knyttet til det, og det er at du kan lett bli sånn at du er redd for å feile, og det merker vi også på talentsenteret. Hvis de liksom ikke svarer riktig, eller hvis de gjør feil, så akkurat de
taper imaget sitt. Og det er noe av det som vi også liksom, møter om å prøve oss å håndtere. Så jeg tenkte jeg skulle vise noen bilder fra det som vi gjør på Talentsenteret. Om jeg bare henter frem. Oh, det var litt vanskelig å se på skjermen her. Sånn. Der var det, vet du. Sånn. Bare starte presentasjonen på nytt her. Sånn. Bare et sekund. Oi. Det ble ikke riktig. Den må jeg faktisk gjøre på en annen måte. Det var litt synd. Der har vi det. Ja, nå får jeg det til. Sånn, da skal jeg bare velge en annen. Sånn, der har vi den. Det var. Sånn. Sånn. Så kan jeg bruke bitastene. Rent sånn administrativt så blir Talentsenteret realfag oppført med i 20, altså det er for 7 år siden, 2016 var det liksom dette ble etablert som et tilbud, og sånn at vi er nå i det 7. året med Talentsenteret realfag. Nå har det vært utskiftninger underveis i hvem som har drevet det, så vi har ikke hatt de samme hele tiden, men det har aldri vært full utskiftning, så det har alltid vært en kontinuitet i det, sånn at vi har stort sett kunnet bygge på erfaringer som vi har gjort av temasamlinger som vi har hatt, og hva vi da kunne forbedre fra år til år. Jeg har vært inne da, jeg kom inn akkurat rett før koronaen, sånn at de hadde da en periode med online-samlinger. Det håper jeg vi slipper igjen. Det var veldig strevsomt. Det var bedre enn ingenting, men veldig, veldig mye dårligere enn det som vi kan ha når vi har de til stede i rommet. Det er da en oppfølging av denne kunnskapsdepartementets realfagsstrategi, tett på realfag. Og da var det jo litt sånn at man ikke ville tape, altså at man gikk glipp av ressurser. Det var på en måte det som var innfallsporten. Men det som er Talentsenterets hovedanliggende i så måte, er egentlig ikke så mye det. Det er mye mer det at veldig mange av disse barna har det ikke bra, og at vi er nødt til å jobbe for deres interesser. Det har etablert seg per nå 6 talentsentre i Norge. Vi har de andre sentrene, de ligger i Oslo, Trondheim, Tromsø og Stavanger-Sandnes. Og så er det et som har etablert seg på en måte uavhengig av den statlige finansieringen og sånt i Innlandet, som da er finansiert av noen bedrifter der. Så vi har, det sprer seg, og det vil også bli etablert gradvis enda flere talentsentre rundt omkring. Og hensikten er jo da også å øke kompetansen, og da selvfølgelig elevenes kompetanse, at de lærer ting når de er hos oss, og at de lærer å lære, for eksempel, at de lærer seg, de møter oppgaver som er så vanskelig at de er nødt til å lære seg strategier for hvordan man løser ting, og at det er på en måte helt greit at man må streve, for du ser at alle gjerne strever, og at de prøver å komme forbi litt av disse hindrene med de som på en måte er redd for å prøve. Men det er også at vi ønsker å være et bidrag i å øke kompetansen om denne gruppen for altså blant lærere, og at vi ønsker å snakke denne elevgruppens sak der hvor det er mulig. Fordi at det som er fordelen for oss sammenlignet med mange andre er at vi har denne elevgruppen hos oss hele tiden. Sånn at jeg kan ta, ja, det dekker litt rundt der, men det går fint. Så ved at vi på en måte få opparbeidet oss erfaring med hvordan vi best møter denne gruppen, og at vi kan dele det med lærere, og at vi også samarbeider med forskningsgrupper. Det er utrolig viktig.
Som sagt, altså, vi går litt i dybden. Vi jobber 2 dager innenfor. Så når vi har for eksempel kjemi som tema, som vi hadde der før i sånn, oktober-november, da før, på høsten, så kunne vi liksom bruke veldig mye mer med hva kjemiske reaksjoner er. Vi kan gjøre mange flere forsøk, og vi kunne gi det hele en slags sånn innpakning i at vi kunne gjøre fysikk- og kjemieksperimenter som hadde mer sånn, som var litt mer sånn show-preget sammen med elevene. Og at det liksom var en slags motivasjonsfaktor gjennom det hele. Og da kunne de gjøre et valg da av hvilke eksperimenter de ønsket å gjøre. Sånn at de, det var ikke sånn at de fikk tredd ned og si at gjør dette forsøket, følg den rekkefølgen. De valgte mer eller mindre bare et tema, og når de hadde valgt et tema, så måtte de sette seg inn i hva er det som skjer. Og så hadde vi da laget ferdig et ark som de måtte fylle ut, og da måtte de finne ut mest mulig om akkurat det som de da hadde valgt seg som sitt eksperiment. Og så fikk de ikke gjennomføre det før enn at vi hadde sett at de faktisk hadde gjort denne jobben. Og det er klart at den typen frihet er det fantastisk å kunne gi barna. Og det fungerer for disse barna. Det er ikke alle du ville kunne gjort det med. Men for oss så er det en veldig heldig ting at vi har, at hele gruppen er slik. Og at vi derfor, selv om du bare er en fagperson i rommet, så er dette her mulig å få til. Det blir travelt. Du løper rundt og prøver å hjelpe mest mulig, men likevel, det går. Og så er det dette her med elevnettverk. Det er helt essensielt. Vi ser at det er en del av disse barna som rett og slett har problemer med relasjoner til jevnaldrende. Dette har vært nevnt flere ganger. Jeg kan bare nevne, det er en av elevene som jeg hadde nå i for en måneds tid siden. Og jeg så at han satt og leste sånn her en sånn populærvitenskapelig fagbok med hvordan få seg venner. Så det var liksom den boken han satt og leste på da. Jeg fikk det sånn vondt inni meg, sant? Altså, de ønsker så sterkt å ha nære relasjoner til folk rundt seg, og så er de liksom ikke på samme plass som sine medelever. Men når de kommer til talentsenteret, så er det en del av de som faktisk treffer folk som er like gjerne som de selv, og som synes at det er helt greit, og som, hvor de kan liksom nerde seg sammen på sett og vis. Og det var en elev vi fikk advarsel, det var før jeg begynte i talentsenteret, men jeg var litt innom da, og hjalp til litt med han som var før meg. Og da var liksom advarsel da om at vi har tatt inn en som har ganske sterk sånn autistisk preg da, som og når vi da, jeg tenkte at det skal bli liksom interessant å se hvordan klarer denne seg. Det var vi ganske tidlig i talentsenterhistorien vår her. Og jeg kommer inn i klasserommet og så prøver også å se etter hvem er det som liksom er denne som er så, har så problemer med alt. Men jeg så ingen som ikke fungerte. Så det viste seg at han hadde alvorlige problemer og hadde diagnoser og alt sånt når han var på skolen, men når han var på talentsenteret så viste det seg at de diagnosene bare forvitret vekk. I hvert fall det adferdsmønsteret som da vanligvis ga dette preget, det ble utrolig lite synlig. Sånn at det sosiale er utrolig, utrolig viktig. Vi prøver også å jobbe sånn at i sted, altså med en høyere grad av kompleksitet. Det betyr at når til vanlig så er det liksom at du prøver å se hva er det som skjer liksom akkurat etter det her, men nå er det liksom hva skjer og sett i lyset av det som er rundt der igjen, sånn at vi prøver å se ting i større sammenhenger. Sånn som i går når vi hadde samling, så begynte vi dagen med at jeg satte bare elevene i 2 rekker, sånn at de stod ansikt mot ansikt, og så sa jeg til den ene gruppen at vi skulle ha om elektroniske kommunikasjonssystemer. Og da var det at den ene halvdelen fikk beskjed om at dere vet jo selvfølgelig at internett er utelukkende positivt. Det har virkelig skapt utrolig mye for oss, og saken er at de der på andre siden, de tror ikke det.
Og så sa jeg til de andre at dere har jo sett på en måte alle de ulempene med internett som er og sånt, og de andre de har ikke helt skjønt det. Så jeg ga de et ståsted, og så skulle de argumentere ut fra seg, og så måtte de bytte roller etterpå. Sånn at de på sett og vis begynner å argumentere mot seg selv på sett og vis. De argumentene de først fremsetter, prøver de på en måte å ødelegge i neste runde. Og det litt sånn den filosofien som vi prøver å ta vare på da, i arbeidet med talentsenteret, og at vi kan bruke de nye, og at vi alltid, det siste punktet er faktisk ganske viktig, vi prøver alltid at det skal konkretiseres ned i noe. Så i dag, for så vidt både i går og går i dag, når de da snakket om elektroniske kommunikasjonssystemer, så skulle de da lage et produkt som var online, og som var noe vi hadde på oss, og som var da til for en eller annen hensikt. Og vi har hatt sånne pauser, eller hva skal jeg si, sånne innslag. Cirka hver time har de fått noen minutter til å jobbe på dette prosjektet. Og da, siste timen i dag, så hadde vi da fremføringer, hvor folk stod der og snakket om noen sko som hadde både den ene og den andre egenskapen, og de hadde smurt på skikkelig tykt, og jeg tror etter hvert det var litt sånn, mer eller mindre bare for moro til slutt. Men likevel, eller de som hadde laget et klesplagg for blinde, som da skulle kunne hjelpe de med å kunne være oppmerksom på verden rundt seg, med at de hadde vært sensorer rundt. Og det er klart at det er veldig gøy å tenke sånne tanker. Og det er også det at når du da snakker om ulike typer teknologi i forbindelse med nettverk og med alt sånt, så har de noe relaterende til. De kan liksom velge, og de ser at ja, storcellenettverk, det er kanskje det jeg må ha på mine ting. Eller for de som hadde tenkt seg på sånn ekspedisjonsgreier utstyr, nei, vi er nødt til å ha satellittkommunikasjon, så er de nødt til å sette seg litt inn i det. Og sånn at det å søke kompleksitet, og det å våge å tenke litt sånne store tanker, og selve talentsenteret i seg selv er liksom en slags, at vi våger også ha litt sånne store tanker om hva man kan oppnå da. At talentsenteret skal finne, dyrke og inspirere realfagstalenter som kan gjøre store ting i fremtiden. Det er ikke vi nødvendigvis som skal gjøre at de får til å gjøre store ting i fremtiden, men vi ønsker å så litt grann ideer om hva som kan gjøres og hva som kan bli til. Så og her også litt av altså årsaken til at vi etablerte talentsenteret i første omgang, er jo rett og slett at når du ser liksom på resultatene, så er liksom, evner, de er ganske normalfordelte. De er liksom, per definisjon egentlig, så vil liksom IQ fordele seg på denne, i en normalfordelingskurve. Men når det gjelder skoleresultatene, så er det liksom en sånn skjevhet. Det mangler noe her. Du har liksom hovedtyngden på samme sted som hovedtyngden i evner, sånn som man skulle tro at de var. Men så mangler du da resultater fra en del av det, denne gruppen. De grafene som jeg har her, de er mer sånn tatt ut fra, de er ikke sånn vitenskapelig basert på akkurat at kurven nødvendigvis må følge akkurat denne traseen, men det er i hovedsak det at det finnes noe her som mangler her, og at vi da tydeligvis har en grunn til å se litt mer på akkurat det i Så når det gjelder vårt arbeid og for skole, for en ting er hva vi gjør her inne. Vi har også lærerkurs. Og sånn at vi både besøker skoler. Vi har ikke gjort det så mye til nå, men vi har begynt nå i dette semesteret, og vi kommer til å fortsette med det og utvide det. Så det er noen uker siden så var Lisa, min kollega, hun var på Kalland skole og snakket med lærerne der. Og så vil vi da etter hvert nå, når vi har rom til det utover våren og utover høsten, så besøker vi da skoler og har da et innlegg på en halvtime eller en time, alt altså hva de kan tillate, for å rett og slett snakke om
hvordan vi jobber for å møte disse elevene, og hvordan man kan vri en oppgave litt for at den skal være bedre tilpasset. Skal de andre elevene jobbe med omkrets av rektangler, som er et eksempel jeg har brukt før, og det er alt for lett for noen, så kan du si at her har du et rektangel, du skal la det være noe annet enn en rektangel, men det skal ikke endre omkrets. Du er nødt til å finne en slags sånn regel for hvordan du kan transformere denne formen her, sånn at den alltid har samme omkrets, og at du er sikker på det samme omkrets, men at volumen kan variere. Og da har du plutselig, jobber du med omkrets fremdeles, men du har liksom gjort det på en helt annen måte. Du er nødt til å tenke mye mer komplisert. Sånn at hvis man er liksom obs på de mulighetene som byr seg, så vil det være veldig givende da for den elevgruppen, at de får virkelig utfordret seg. Det er også at vi bare på en måte gir de neste års pensum og sånt, det funker det også, men det er på en måte en annen tilnærming som altså begge deler kan vurderes, men det er også å tilpasse innenfor det tema som de holder på med, bare liksom tenke, gå litt i bredden og litt i dybden i stedet for at du på en måte bare går fremover. Det er i hvert fall et veldig godt alternativ der hvor det er mulig. Det er også at talentsentrene i Norge, vi prøver også å jobbe politisk. Og da er det gjerne den sentrale delen av talentsenteret som jobber opp mot våre myndigheter, men det er også at for eksempel talentsenteret i Oslo, de har mye lettere tilgang på en del av disse politikerne, og de har også hatt en veldig driftig leder der, som har gjort at det har vært et påtrykk opp mot politikerne om at opps, det er ikke et luksusproblem dette her, det er et reelt problem at disse barna ikke får utfordringer nok. Og vi er også veldig ofte i kontakt med Bergen kommune, og sånn at vi jobber liksom på opp mot myndighetene da, på mange nivåer. Og vi prøver også å finne på en måte de ressursene som vi er. Altså vi er jo en av de ressursene som skolen kan benytte seg av, men det finnes også en del andre muligheter som vi da prøver å gjøre synlig, både gjennom lærerkurs og gjennom på en måte, formidling til foreldre og elever og der vi går. Og så er det vi får lov til å ha elever hos oss uten at de får fravær, fordi at det er en sånn at vi kan ha, man kan justere og endre på en måte vektingen innenfor hvilket tema og hvordan, altså innenfor tilpasset opplæring, så kan du også justere på inntil, og flytte på inntil 25% av tiden til elevene ut fra lovteksten som vi har lenket til rett her. Og det er også det som på en måte gjør det mulig for oss å kunne ha et sånt tilbud. Fordi at 8 dager i løpet av et år er en ganske god jafs egentlig av elevens skoleår. Hvis det der ikke var mulig, så hadde det blitt utfordrende. Vi har prøvd oss på online kurs også, når det gjelder hvordan vi møter lærere. Vi har også hatt en del kontakt med lærere som har ringt oss, eller som har skrevet oss, og som har behov for og tilpasse til elever som de har hos seg, og de vet ikke helt hvordan de kan gå løs på det, så håper de da kunne få noen råd fra oss. Og inntil at det blir for mange sånne henvendelser, så vil vi kunne klare også å kunne ta de og snakke med lærere en til en, og kunne bruke litt tid på det. Når det gjelder selve samlingene våre, så prøver vi at elever skal kunne gå flere år etter hverandre på talentsenteret. For det er noen elever som kommer til å ha et vedvarende behov for dette egentlig ut hele skoleløpet sitt. Så vi har en del, noen gjengangere som gjerne har gått både 2, 3 og 4 år hos oss. Så vi har laget da en treårsplan som gjør at mellomtrinnet har sine temaer som går i loop innenfor 3 år. Ungdomstrinnet og har 3 års løp, og så er det da videregående, de også har et løp som da riktig nok har bare 2 års syklus, så vi tar ikke med VG3.
Og da sånn at de møter aldri samme tema igjen. Nå er det galt å si at vi snur ikke bunken på alle temaene. Vi har alltid nye temaer i løpet av et år. Men det at vi kan gjenbruke temaer, at vi kan ta frem igjen noe som vi har gjort før, og videreutvikle det, det har vist seg å være en god ressurs for oss. Så jeg tenkte Da er det sånn at når vi kommer til hvilke temaer vi har hatt dette skoleåret, så tenkte jeg bare sånn for at dere skal kunne danne dere et bilde av hvordan vi arbeider, da. Så er det at vi hadde elektronikk som tema med de eldste på Talentsenteret. Da hadde vi først én samling hvor vi på en måte jobbet litt mer med enklere elektronikk, transistorkoblinger og litt sånne litt svingekretser og sånt. Og så hadde vi en runde til mot slutten av året hvor vi da plukket opp igjen tråden fra det forrige, men hvor vi da gikk mye lenger. Så da bygget vi og designet sjøl radiosendere. Mellombølgefrekvens. Og hvor vi da fikk de til å virke, sånn at du klarte også å overføre data. Vi brukte da litt mikrokontroller også til og så brukte da analog elektronikk da til å koble på sensorer eller få mikrokontrollere til å styre ting som var altfor kraftig til at de bare kunne styre det rett på utgangene. Så vi hadde liksom både liksom programmering og denne støtteelektronikken rundt, sånn at vi prøvde å bygge det opp. Modellraketter har vi hatt. Og da får de liksom ingen, det eneste vi kjøper, er selve rakettmotoren. Den bygger vi ikke sjøl. Det blir for risky. Så da er det at de tar og 3D-tegner og 3D-printer selve spissene til rakettene. Og de tegner også digitalt hvordan vingene skal se ut. Og så skjærer vi på laser, og vi 3D-printer, og vi bruker papir. Og i det hele tatt, vi bygger disse rakettene egentlig veldig fra scratch. Og med fallskjerm inni og alt. Og så drar vi av gårde og skyter opp raketter, som på en måte hendelsen som det hele liksom leder opp mot. Så vi må ha en sånn motivasjonsfaktor. Det må alltid være noe praktisk, fysisk det ender opp med. Men veien dit inneholder vanvittig mye teori. Og teknologi som vi da er nødt til å forstå. Og hvor vi da gjør målinger og undersøker rakettene som vi er i ferd med å bygge. Og vi ser på liksom hva er det som får rakettmotoren til å virke. Og ja, i det hele tatt. Vi har et forskningsbøye, står det her. Vi har for øyeblikket en bøye som er på vei fra den geografiske Nordpolen og sørover. Den er kommet halvveis til Svalbard nå. Det var et prosjekt som var sammen med Havforskningsinstituttet, hvor de da ønsker å se på bevegelsen til havisen. Så Og det er jo et veldig underholdende, veldig kjekt prosjekt. Hvor de da var nødt til å konstruere både bøyen og putte inn elektronikken i den. Og beregne hvor mye batterier vi trengte. Og det var liksom veldig mye der. Det var også de eldste. Jeg torde ikke gjøre det med de som var yngre. Men det er sånn som vi aldri Vi voksne har ikke gjort det før engang. Så det blir litt sånn Vi tør å gjøre det på Talentsenteret. Vi sier at dette er helt nytt for oss. Vi bare regner med at vi får det til. Vi kan ikke garantere det, men vi prøver. Og da blir vi liksom med inn igjen i et arbeid som er egentlig veldig sånn problembasert, prosjektbasert undervisning. Så det er sjokoladefabrikken som er tema, som har vært i år. Og da er det hele designproblematikken fra at du skal Altså det de skal gjøre, er at de skal 3D-tegne konfektbiter. Så skal de lage støpeform, så de tar avstøpning av det som de da har 3D-printet. 3D-tegnet og 3D-printet. Og så skal de da støpe sjokolade i det. Og så skal de også lage da innpakningen og hvordan dette her liksom skal kunne selges ut til publikum siden. Og da er de nødt til å tenke liksom hele denne designprosessen fra ende til annen. Og hvor det da veksler mellom teori om designmetode, hvordan man tenker rundt alt dette, og til
hvordan man rent sånn teknisk gjør det, og at du har dette produktet som du da til slutt står med i hånden til slutt. Veldig, veldig kjekt. Kjemishow, den har vi nevnt allerede. Matematikk hadde vi et opplegg på, hvor vi da tidligere så hadde vi blant annet hvor de skulle lage spill. Det har vi gjort to ganger. En gang med litt større elever, eller de som går på talentsenter, og en gang med barn helt ned i 4-årsalderen, hvor de da skulle lage sitt eget spill. Det ble presentert sånn at de bare liksom kommer inn noen bokser og litt sånn, ja, her er spillet du skal spille, men det er bare en liten hake her. Spillreglene er bare blitt søkt vekk. Vi aner ikke hvor de er. Og til og med bokstavene på disse kortene så liksom, med liksom instrukser og sånt, så du skal gjøre underveis i spillet, til og med de har falt av, så dere er nødt til å skrive de på. Og så blir det da alt det som de små barn, de lager veldig enkle spill med enkle regler og utfordrer seg selv på det, og de større, de tenker mye mer komplekst, og så blir det litt sånn selvtilpassende da, som det er da bare ett element av det som vi da gjerne har gjort. Vi jobber både med sannsynlighet og med mye forskjellig. Da tog vi også kontakt forresten med et forlag som gjerne ville se spillene for om mulig kanskje å lage noe av det i ettertid. Og det ble en veldig sånn motivasjonsfaktor for elevene også, at det som jeg gjør nå, det kan kanskje bli noe som ender opp i butikken til slutt. Nå var det ingen av de spillene som ble antatt av forlaget, men det var like fullt en klar motivasjonsfaktor, og elevene selv fikk jo da laget seg sine spill som de hadde. DNA har vi hatt samling på dette året, hvor vi da har både sett på proteinsyntesen og hvordan dette her molekylet fungerer, og hvordan cellet på en måte er organisert og masse sånt. Så mikrobiologi kanskje nesten et bedre tema, eller overskrift å sette på den DNA, for DNA var liksom bare en slags bærende tråd, men bare en del av det. Vi tok med veldig mye mer enn det. Verdensrommet, da hadde vi besøk av en som da skal til, han har vært i Russland og trent for å bli astronaut, men nå skal han da til SpaceX. Han har reist nå forresten, han skulle reise nå for 2-3 dager siden, så han er i USA. Nima heter han, Nima Hashainan, og så han var på besøk inne i samlingen og fortalte litt til elevene og svarte på masse spørsmål og sånt. Det er også veldig kjekt. Elektroniske kommunikasjonssystemer har jeg nevnt. Vi har jobbet med droner, vi har bygget droner, og hvor vi da har fått de til å virke og styre de da, så bruker vi da mikrobit til å kontrollere det. Og vi har også hatt radioaktivitet som tema i løpet av året med videregående gruppen vår. Så det var jo litt sånn mitt, ja, veldig sånn mettet. Vi har sagt det egentlig mest, eller sagt mest ut underveis her, altså med arbeidsmåten, at det alltid skal være en sånn maker-ting i bunn der, og at de må alltid bringe noe selv inn i opplegget, fordi at det er på den måten en best på en måte differensierer. Ja, og vi har en del spektakulære elementer, prøver å få det til i hvert fall, hvor vi både har spesialbygd utstyr og hvor vi da bruker en del maskiner og ting som du da ellers ikke så lett har tilgang på. Så det er liksom en fordel for de som får være med oss, at de får vite litt hva som finnes der ute av muligheter i fremtiden. Vi prøver å ha høy kompleksitet og at vi har god fart gjennom samlingene, at ikke det blir så mye venting. I dag så følte jeg at det ble litt venting, rett og slett fordi vi hadde kolossalt sprik i gruppen, mer og mer enn jeg ventet på noen oppgaver som skulle løses, og litt dataproblemer og sånn, så da ble det litt sånn improviserte aktiviteter med for de som da måtte vente litt, men det ble nok mindre enn det de vant til vanlig, uansett vil jeg tro, for det var ikke snakk om så mange minutter av gangen. Vi har også litt mer altså læringsstrategier, for eksempel, vi hadde for rent moroskyld, bare for å nerde oss skikkelig, så tok vi og memorerte 60 desimaler av pi. Altså noe mindre nyttig kan du vanskelig forestille deg. Men midt oppi det hele, så herlig nerdet det, at det likevel var ikke noe problem å selge det inn til elevene. Så de ble liksom med på en sånn hukommelsesti, altså de lærer seg metoder liksom for hvordan man kan
effektivisere egen læring. Og det, hvis de begynner å bruke sånt på egen hånd, og noen vet de gjør det, for de har tatt kontakt med etterpå, og har liksom gitt uttrykk for at det var veldig kjekt å lære seg de teknikkene, for det var jo nyttig til mye. Så det er klart at da får vi de litt mer over kanskje i den autonome delen ut av de karakteristikkene som vi har av talentelever med stort læringspotensial. Så vi prøver også hele tiden mikse og makse på elevene, hvem de jobber sammen. Det er ikke sånn at de kommer inn der og sitter med de som de bare har lyst til å sitte med, eller de som de går på skole sammen med kanskje. Vi legger ut navnene sånn at de er nødt til å hele tiden få nye bekjentskaper, og det har vi sett av tilbakemeldingene har vært lurt, så det prøver vi å gjøre mer. Og det filosofiske diskusjonsøvelser, det er også noe hvor de da på en måte blir kjent med hverandre og trener seg i å uttrykke seg og si noe, for veldig mange av de har vært stille i skolen veldig lenge, så det kan ha vært, det er liksom bøyg for enkelte å gjøre det. Skal vi se, jeg har litt bilder fra det hele, men nå er jeg egentlig, har jeg fått gått gjennom alt det som jeg har, så det resterende nå er her en elektronisk løgndetektor som vi bygget med elever. Her sitter de og har jobbet med raketter. Dette er litt større raketter enn de som vi pleier å bygge her, så her var vi, det er våre elever du ser på bildet, men det var et annet prosjekt. Her er den der bøyen som de holdt på å bygge. Nå skal vi teste at den faktisk fløt og var tett. Her er den sjokoladefabrikken, hvor de da skulle designe både esken og hvordan konfektbitene skulle se ut og være. Vi har gjort en del kemiting, dronene sånn som de ser ut når de er ferdig bygget. Her ser vi Benjamin, han som jeg jobbet mest sammen med de siste årene. Han er sluttet nå, men vi har fått Lisa som gjør en fabelaktig jobb, så er veldig glad for henne. Og så er det noe sånn her, dette lurer jeg på om det var en video. Vi må bare se. Ja, det er faktisk det. Jeg skal se om den klarer å starte her. Det er ikke sikkert, for nå tror jeg kanskje jeg er på feil maskin, men hvis det ikke den ligger embedded, så vil ikke den starte. Det har jeg ikke tenkt på, men vi kan se. Ja, jo. Den går. Så her er det bygget i papp. Så, ok. Tror ikke vi... Ja, det blir ganske enerverende lyd i egnet der, men det er veldig morsomt opplegg som vi lærte av en i Oslo, som kom og hadde det med oss en gang, og så etterpå så har vi bare kjørt på videre med samme opplegg, hvor de da bygger det med mikrobit og litt elektronikk, og så på med motorer, og så kjører de, freser de og går rundt. Yes. Her er litt sånn spill som ble laget underveis her fra verdensromsamlingen, hvor det heldigvis ble det sol når vi var på, så vi kunne se på det. Her er det da mikrometeoritter, så vi var og lette etter på taket, fikk lov av Geseriba til å gå og lete etter det, og så brukte vi magneter til å finne det, og midt i bildet der ligger faktisk en mikrometeoritt med en liten rusten jernklump i enden. Så det var veldig stas at vi faktisk fant det. Så det er ting som kommer fra verdensrommet, og som egentlig skulle være veldig vanskelig å finne, men som viser seg at det er fullt mulig å få til. Ja, jeg tror ikke jeg skal si så mye mer nå. Nå tar jeg på headsetet, så jeg kan høre mine kollegaer. Jeg ser det kommet noen spørsmål. Da skal jeg ta og gjøre sånn at jeg tar av den, og... Så nå har jeg i hvert fall deg, Cecilie, med, og jeg er med, ja. Inge, du er også her. Da kan vi ta litt av de spørsmålene som har kommet. Veldig interessante innlegg. Nei, det var det. Har et spørsmål til forrige innlegg, det vil si Cecilie, er det her. Har du noen konkrete tips til tiltak man kan starte med, der det allerede er mye fravær og mangler motivasjon? Og da snakker vi 7. klasse. Ja, da kommer det jo litt an på om den eleven her faktisk har litt utholdenhet og litt strategier å møte ting med. For det som jeg har erfart med elever når de er kommet opp i slutten av barneskole og ungdomsskole, og ting begynner å bli litt vanskelig,
så er det ofte ekstra vanskelig fordi at man ikke har strategi å møte det med. Ikke nødvendigvis at man ikke skjønner oppgaven, men man skjønner ikke hvordan man skal løse den. Svaret ligger gjerne ferdig oppi hodet. Det finner man, men man klarer ikke å vise det. Så det jeg har gjort faktisk med elever som har vært teilt opp på videregående, drop-out-elever som gjør typ forsøk nummer 3 på å gjennomføre VG1, som til slutt blir identifisert som elever med høyt læringspotensial, det er rett og slett at vi må helt ned i liksom på småskolenivå i forhold til det her å lære inn læringsstrategier. Det å ha gode, for eksempel modelltekster, hvis at man skal skrive noe i norskfaget eller engelskfaget, så må man ha gode modelltekster. Man må ha noe å se etter. Man må bli guidet gjennom starten på oppgavene, sånn som du vil guide en første, andre, tredje klassing inn i en oppgave for første gang. Men det her er jo en elev som skjønner og forstår oppgaven og svaret, sånn at måten du gjør det på må utfordre de intellektuelle evnene, sant? Så du må på en måte ta vanskegraden på det man skal finne ut, må møte evner og vitebegjær, men måten man løser det på må utfordre evnen til å ta i bruk læringsstrategier. Altså det er litt sånn, jeg har jobbet en del med voksne som ikke kan lese og skrive, altså som kommer til Norge og ikke kan lese og skrive, og så skal de lære å lese og skrive på norsk. Og så ser vi det at veldig mye av det stoffet de skal øve seg på, det er tilpasset barn som er 6 år gamle. Det er veldig lite interessant for en dame på 40 å sitte og lese om at Per kjøper eple. Så det handler noe om at du må finne en oppgave der, eller du må finne strategier der, jeg mangler bedre ord, vanskegraden møter elevens sine behov, men måten å løse det på er liksom typ første, andre, tredje klasse. Fordi at de må føle at de kommer frem til det svaret som de vet ligger der fremme på en måte som er logisk og som er lett nok til at de klarer det, men vanskelig nok til at de likevel føler at de legger ned en innsats. Det er en sånn hårfin balansegang, for hvis det blir for vanskelig, så gir man opp, fordi man skjønner det at dette vil kreve veldig mye mer enn det jeg har. Og så er jo man allerede i 20. klasse kommet dit hen at utholdenheten er jo heller ikke blitt trent, sant? Fordi at man har mistet motivasjon, man har en del fravær. Sånn at du er ikke trent på å tåle å stå i og ikke fikse ting med en gang. Det er litt sånn barn som tar 3-siffra tall i hodet når de altså deler stykket da, for eksempel i 3. og 4. klasse, så har jo ikke de behov for å lære seg å sette opp et regnestykke, et delestykke. De trenger ikke å lære seg metodikken for divisjon, for de tar det i hodet. Og så når det kommer så langt opp at det blir for vanskelig å ta i hodet, så har de ingenting å møte det med. Eventuelt er de kommet så langt opp at de har fått kalkulator, så trenger de i alle fall ikke å lære det. Så det er noe med at oppgavene må være sånn at de opplever behov for strategien, men at vanskegraden må være høy nok til at de opplever at dette her er interessant å jobbe med. For det å skulle sitte og jobbe med strategier som fremstår som kanskje litt banale, hvis da i tillegg stoffet du sitter med blir banalt, så funker ikke det. Du må på en måte vanskegraden opp dit, og måten å løse det på ned dit, rett og slett. Og det er ofte en plass å begynne, hvis det her handler om at man har ikke motivasjon til å gå løs på ting. Og så er det begynt å bli litt vanskelig, ikke fordi man ikke forstår det, men fordi man ikke har strategi å møte det med. Så det kan være en ting. Hvis det er manglende motivasjon, så tenker jo jeg at man er nødt til å ta tak i situasjonen sammen med læreren. Hvis det her handler om at lærer eller skole ikke helt har skjønt denne balansegangen mellom å utfordre og tilpasse det å gi eleven stoff som er vanskelig nok til at eleven synes det er vits å jobbe med det, samtidig så skal det gi
en reell mestringsfølelse, som jeg snakket om i sted. Det må liksom være noe som eleven føler er vanskelig nok til at det er verdt innsatsen som skal til. Så for veldig mange lærere, altså det er jo sånn som enkelte elever sier at de får servert boka for neste år, og det er helt greit det, men hvis du ikke samtidig får undervisning i det som er i boka for neste år, og du ikke har strategier å angripe det med selv, så sitter du jo der. Så det er den der balansegangen mellom undervisning, overlate ungen til seg selv, selvstyrt læring, den er ganske vanskelig av og til, så man er helt avhengig av en god dialog med skolen, og man er også helt avhengig av at man har en lærer som er interessert i å sette seg inn i de ulike metodikkene som kan brukes på de eleverne her. Og så er det som i alt annet arbeid, så er jo relasjoner kjempeviktig. For hvis at eleven opplever at læreren ikke forstår, og eleven ikke tør å si det, så kommer du heller ingen vei. Så det at eleven føler seg trygg på læreren, at det er ok å si at det, jeg synes ikke det her er interessant, jeg trenger noe annet, uten å bli møtt med at du må først fikse det, gjør det først så kan vi snakkes, at det hele tiden blir stilt krav til eleven på å gjennomføre ting som eleven opplever som meningsløse før man kommer dit hen at man får møtt noe som oppleves som meningsfullt, da slutter de jo å spørre. Det er litt det som ingen snakket om også, at det her med repetisjon kontra nytt stoff, sant? Altså, evnerike har ikke behov for samme type repetisjon som andre. De automatiserer ting fortere. De må få lov å gå videre. Eller få lov å fordype seg. Jeg kunne sikkert sagt mye mer, men da har vi en sånn lang sak igjen, og så kan jeg sitte i 3 timer. Men det der var litt sånn scratch i overflaten, altså. Men det er et sted å begynne, er i alle fall sjekk hva slags læringsstrategier barna har inne, finne denne balansen mellom reell mestring og utfordringer som blir så store at barnet ikke orker å begynne på dem. Så er det noen blir gjerne motivert av, altså hvis man kan ta utgangspunkt i noe de faktisk interesserer seg for, og så prøve å måtte la de møte utfordringer innenfor det, så er det også noe som gjerne kan motivere til å stå i det. Men det er noe med, du har mange elever, men når du så skal velge tema for en gruppe, så kan du jo kanskje ta utgangspunkt i en som har et særlig behov da. Ja, men det trenger ikke alltid være så veldig innviklet. Jeg hadde en elev en gang som var fryktelig interessert i amerikansk politikk, og som sleit med struktur på tekster og styr, og punktum og storbokstav og alt var i hytt og dynevær. Men da begynte man jo veldig rolig med, ok, få de amerikanske presidentene da på rad og rekke, med altså, årstall og punktum og sånn, og fortell meg litt om hver enkelt av de. Skrivearbeidet bestod i oppramsingen av presidentene, men eleven hadde jo brukt masse tid på å sette seg inn i de ulike og kunne jo holde foredrag uten manus for klassen om alle presidentene. Men det som jeg forlangte var jo denne opplistingen med punktum og strek og kolon og alt det her knyttet til årstall og navn og sånt. Men da var jo det ment som en sånn tilleggsopplysning til klasse og kompisene, så da skjønte jo eleven poenget med den lista. Altså, what's the point hvis ikke? Altså, hva er poenget med lista? Jo, vi trenger en oppramsing fordi at de andre har ikke snøring på det her. Hvilket årstall du har til hvilken president, det er helt essensielt, så det tar de jo. Det er jo sant, men det er jo noe med hvordan skulle han formidle det til de andre, hvis de ikke kunne lese det. Absolutt. Sant? Skal vi se, det var et spørsmål til her. Datteren ønsker seg plass på talentsenter, men er veldig redd for at hun får en ny knekk om hun ikke får plass. Hva bør vi vektlegge i en søknad? Er det mange som søker som ikke får plass? Det er dessverre mange som søker som ikke får plass, og det er en av de utfordringene som vi har, at vi har så begrenset med plasser, at vi kan ta inn under halvparten av de som ønsker. Og jeg tør si under halvparten av de som vil ha nytte av å være der. Så det er liksom nedsiden med denne jobben her. Å sitte og lese på søknader og bare vite at både den og den har et velbegrunnet behov for å være her. Og vi har
Velg én undervisningsstilling som skal dekke det. Og så må man rett og slett bare velge en av dem. Og det er... Vi prøver å kommunisere det tydelig ut at de som får nei, har på en måte vært uheldige i et lotteri heller enn at de ikke nødvendigvis har evner nok. Fordi at du er nødt til å gjøre, vi prøver selvfølgelig å lete med lys og lykte i søknadene etter ting som kan indikere hvem som har de største behovene eller de beste grunnene for å være der. Men det er til syvende og sist så må vi bare gjøre et valg, og noen ganger er det sånn at vi trenger flere jenter i denne gruppen, og da står det mellom en gutt og en jente, da velger vi jenten fordi at vi må ha en god mix av jenter og gutter. Vi trenger det, vi har litt sånn aldersdelte grupper da, i hvert fall sånn omtrent på trinn, og vi ser det at vi har gjerne litt færre på et trinn enn en annen og sånne ting, og da blir det liksom noen som da får lettere innpass enn andre, og så blir det plutselig veldig mange som søkte på syvende trinnet denne gangen. Oi, sant? Vi har ikke nok, da blir det plutselig veldig trangt nåløye for å komme inn, og det er folk som går i åttende som fint kunne, som vil blitt utkonkurrert ut av noen av de som blir avvist og sånt. Så det er, ja, til du som spurte om dette, det er en vanskelig ting akkurat det, og det gjelder bare å si at det er noen få som er supertydelige, og resten er nesten sånn at vi kan si hipp som happ, og vi vet ikke. Vi er nødt til å bare velge ut fra et fryktelig dårlig grunnlag, så vi prøver å si det til dem at søk igjen til neste år, det var særlig mange på dette trinnet her, og vi var nødt til å bare, om ikke loddtrekning, så var det egentlig nesten det var. Så vi håper at de på en måte bare tar det som uflaks og ikke som at jeg er ikke flink nok. Yes. Da ser jeg ikke flere spørsmål som er kommet inn. Så hvis dere som lytter på har ønske om å spørre om noe, så må dere faktisk skrive det inn. Eller så vil det være sånn at noen går ut i solen snart. Det stemmer. Ja, solen gikk for en time siden hjemme hos meg, så jeg kan jo bare sitte her.